Perlemorsmykket blir lagd av Wabi-Sabi i Tromsø. Og her ser du Dagmar som er gullsmed, og hun lager en sandstøpning av denne perlemorsfasongen. Så da fyller hun en form med sand, og så bruker hun dette perlemorssymbolet og lager en avstøpning. Og så lager hun kanaler inn som gull eller sølvet skal renne inn i. Smelter hun, her er det gull, det kan også være sølv, og heller inn i formen. Og da får du denne figuren, så nå ser dere selve avstøpningen. Så må den files. Da får vi denne fine. Og så må hun sette på en liten sånn anhengsring, så den sveiser hun på. Og da ser den sånn ut. Og da har den jo blitt litt svart, så da må den poleres. Får vi det kjempefine perlemorssmykket, håndlaget av Wabi-Sabi.